Hei sånn og sammen, og hjertelig velkommen til en helt ny Disney Challenge episode her I dag. Her holdt jeg på å glemme hva slags episode jeg satt og spilte inn. Det var et lite øyeblikk der jeg bare, det Grella eller Disney? Det veldig fort gjort, innmari fort gjort. Kan du rydde opp den? Og du må på do. Der du på vei dit, det flott. Og så hun sulten, og så trenger hun litt sosialt. Det jeg tenkte at vi gjør I dag, det at vi drar ut og prøver å finne en fremtidig ektemann for Askepott. For det på en måte ikke så veldig mye som skjer nå fremover. Det vi egentlig bare venter på, at hun skal dø. Hun har en 14 dager til hun pensjonist, så det en ganske lenge. Jeg tror jeg har på normal livstid her. Spill normal, ja. Som I gamle dager av å være sammen med familien. Der blandet jeg ord. Blandet skikkelig ord. Hun vil ha det litt sosialt og flott. Kan du gå og spise? Har vi noe mat nå? Åpne. Vi har noe svartgrillet abbor. Kan vi gå og spise? Og så kan, ikke du, men du kan reparere den. Chat med PC-en. Ok. Ja. Kast. Hun begynner egentlig å bli litt trøst igjen, men jeg tror det skal gå greit. Der, da kan vi kan ta deg en kjapp dusj, ta en tankefull. Tankefull. Og så reiser vi et sted nå. Kunne jeg satt med minsten da, så får vi bonde litt med søstre hennes. Jeg litt usikker på om hun voksen eller tenåring. Jeg tror kanskje tenåring, fordi minsten jo mye mindre enn... hun må jo være tenåring. Med tanke på at Askepott ble ung voksen I forrige episode, så må hun være tenåring. Vi får bare håpe hun får lov til å bli med inn på utstedet her. Jeg tror det skal gå bra. Tenåring hun. Der står Caleb, lær om ansvar. Klikk på barn eller tenåring og velg å lære om ansvar. Da finner vi den. Åh, nei, hva for seg meg. Tenkte jeg kunne ta et bilde av de to sammen. Det jeg kan gjøre jo ta bildet med minsten. Se på skyene med minsten, det kan vi sikkert få til. Sånn, cirka der. Vi ser om det noen fine filtre her vi kan bruke. Svart-hvit, kanskje? Fikk fotoferdigheter, men de nye fotoferdighetene til Askepott kan fange verden rundt seg gjennom fotografiske kunstverk. Veien til mesterverkene kan være lang og kreve en god del innsats, og jo høyere ferdighetsnivå hun har, desto bedre bilder tar hun. Greit. Vi kan gå og bli kjent med ham her. Høflig presentasjon. Det jo noe hun fikk fordi hun var såpass ansvarlig når hun var barn. Og fordi han voksen, så det egentlig veldig fint, fordi faren til Tiana, som neste generasjon, må dø før hun voksen. Kan vi be om å se på skyene? Jacka, Zorb. De to har blitt egentlig veldig fort venner. De faktisk venner.
Han gift. Temnet. Jeg tror ikke det noen måte å få han til å gå fra kona si. Og kona lignet jo for så vidt på maske på tå, da. Når du tenker over det. Så han har tydeligvis en type. Minsten her enda? Paolo her da, tøffelig. Du, ikke stikk. Nei, nå stikker jeg. Filleren, ja, ja. Vi kan jo være her, vi. Diskuterer interesser. Hjelp med å fikse dårlig forhold. Har han dårlig forhold med Nina Caliente, altså? Kan vi ha en dans med Paolo? Jeg tenkte egentlig at vi kunne ha en dyp samtale, men det trenger vi ikke. Simmen din fikk danseferdigheter. Askepott drar til. Hun har låst opp noen nye dansetrin og kan vise dem frem på dansegulvet. Etter hvert som danseferdigheten hennes blir bedre av å danse til musikken fra stereoanlegg, eller en DJ-boss, og eller å trene foran et helord. Helfigurs speil lærer hun nye dansetrin. Jeg innser nå at det egentlig litt dumt der jeg har kamera mitt nå, for jeg prøver å finne nye måter å ha den på, sånn at jeg på en måte ikke stjeler helt fokus, men jeg tror kanskje at det er bedre å ha det der dere hadde det originalt, sånn at dere da får det sånn cirka rett over her. Skriv gjerne i kommentarfeltet hva du tenker om det. Dominic Fires, jeg tror også han gift. Og der sånn da. Klasse. Innmari klasse. Det skjedde ikke. Hvor i alle dager, hva som skjer hvor du har? Jesus! Er det... La, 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 la. Ja, hun er stuptratt, så vi må dra igjen. Da er det rett og slett med deg. Så vet du, er jo ikke trøtt i det hele tatt, så du kan gå og male litt. Vi trenger mer penger til oppussing her. Men fordi... det ikke er den generasjonen her som skal på en måte satse og få penger inn, så er det på en måte ikke... Jeg vet ikke hva jeg prøver å si engang, altså, men det er neste generasjon. Jeg skal lese opp det som står, så skjønner dere hva jeg mener. Let's see. Familien din har nesten ikke oppnådd noen ting de siste to generasjonene, men du er her for å endre dette. Challengen begynner når Tiana er ung voksen. Da skjønner dere hva jeg mener. What you do? Selvtilsamler. Bare driver og drikker noen vann. Lite surrealistisk. Selger den. Kjære, du må på do. Kan du jo gå. Takk. Hvem ringer deg? Hei, jeg hørte at du hadde blitt venn med Fredrik Gunnarsen. Han er ganske kul. Greit. Du driver og finner deg mat. Det er liksom ikke nok plass rundt her, så det er viktig å sette
seg langt unna. Det neste jeg egentlig tror jeg har lyst til å gjøre, å fylle ut på en måte nedover her, og flytte kjøkkenet dit. Men jeg ikke helt sikker enda. Det godt mulig jeg kanskje bare flytter alt ned taket også. Og så vi får se da. Ikke sikker. Det blir på en måte litt sånn stort ved å ha hele nedover her. Vi får se. Åh, det her var en bråkete. Bytt til hage. Fikk vi royalty-rapport for I dag. Kan du gå på do? Så hun egentlig sulten. Spis omelett. Og så kan hun gå og legge seg etterpå. Ta deg en lur. Ja, du kan ta deg en lur du også. Så går tida litt fortere her. Vi kan dra en tur ut med minsten. Der hun. Vi fokuserte litt lite på henne forrige gang vi møtte minsten, så vi har latet som at Askepott har litt dårlig samvittighet for det, og har lyst til å gjøre opp for det. Kan vi da gå og se på skyer sammen, for det vel det hun ville gjøre med henne. Be om å se på skyene. Men så ser jeg de her bilene driver og farte forbi her, så skulle jeg ønske at vi hadde fungerende biler I spillet. Sånn som vi hadde I The Sims 3. Det hadde vært så gøy, sånn at tenneringer kan drive ølkjøret, og det hadde vært så morsomt å få tilbake. Mitt hat. Åh, de bruker så lang tid. Ingen kjør ute. Åh, når det ligger sånn her. Herregud, sjekk de jugsa på det her, da. Altså, her vi nede på bakkenivå. Du ser nesten ikke hodet dem siden. Morten lurer på om jeg har lyst til å møte han seg. Ja, det kan vi gjøre. Vi har ikke noe annet å gjøre denne episoden her, så vi kan gjerne stikke ut en gang til. Det blir nok mye sånn nå for å prøve å finne ektemannen, eller en fremtidig ektemann til Askepott. Kan vi gå og gi han en klem? Lenge siden vi har sett. Ah, det egentlig ikke så veldig lenge siden. Han var jo innom oss her om dagen, men vi kan fortsatt gjøre det, vi. Where are you going? Hvem det? Don Lotario. Høftelig presentasjon. Så. Diskuter interesser, han. Janet, han gift han også! Hvorfor må alle som har en solbrunt farge være gift? For det som greia at Tiana litt sånn solbrun. Spør meg om. Han tror jeg gift han nå. Høflig presentasjon. Nå det masse vampyrer her. Hun har dødskull. Hun var skikkelig kul. I liked it. Han gift. Det godt mulig jeg kanskje bare lager en ektemann til henne også. Det var grelt å høre på. Det var så høyt. Kan vi da gå og klassisk mori og lite? Høflig best. Greit. Høflig best av en høflig introduksjon. Askepott har blitt oppdratt med gode manerer og vet hvordan man skal introdusere seg på en høflig måte. Fikk maleferdigheter, men den nye ferdigheten til Askepott I malekunst kan du lage vakre kunstverk på lerretet. Jo bedre ferdighetene blir, desto mer avanserte former kan hun male. Akkurat veldig flink akkurat nå, men det blir vel sikkert bedre. Begynner den egentlig å bli veldig trøtt og generelt dårlig behov. Så jeg tror kanskje vi nødt til å reise hjem snart og se som faren hennes har gjort for lengst opp. Så selv til samler, vi gikk faktisk I nuller. Og enskilt, vanligvis pleier å gå I minus.
Men vet du hva, jeg tror at vi drar hjem, og så tror jeg at jeg avslutter denne episoden her nå, og så ses vi igjen senere. Ha det bra!